Hej folkens och hjärtligt välkommen tillbaka till en helt ny video idag på kanal. Idag ska jag bara göra lite forskjellig. Jag var klar till träning och lite sån. Jag ska lägga in skomalk. Snart så ja, bli här. Eller bli här. Klockan snart är 6. Jag vart hemma. Och så blir jag med till klockan 8 sen. Mamma och jag och Hamda. Eller hon är på en vacka. Så därför tänkte jag laga en video. Kanske det är sin. Och innan videon kommer eventuellt. Kanske idag, kanske imorgon. Så det visst ni inte kommer idag. Det tar lite grann till. Så mycket kanske. Redan igen. Så jag kan bruka lite tid på. Jag kan bruka en timme och redigera. Wow, jag suger. Väldigt usmart för sina. Spike som det blåser ut här. Ja, jag måste cykla när jag var här. Okej. Hvis dere lurer på hvorfor jeg ikke har kommet videoer innen mange helger, kanskje en måned, men nå begynner det å nærme seg jul. Og lille julafta, eller lille julaften, så da skal jeg faktisk til Las Palmas. Jeg kan klare, kanskje ta en liten vlogg. Jeg kan ha sånn vloggvideo hver dag. Vi skal være her i en uke. Og så vlogger jeg litt på flyet når jeg skal tilbake. Og så neste helg. Jeg skulle egentlig dine helga til Bergen, men flybillettene koster alt for mye, så vi får ta den neste helg. Og ja, og da kommer jeg kanskje til å filme litt, når jeg sitter på flyet litt sånn. Altså, jeg kunne gjort det når jeg satt på flyet hjem fra Mørgen til Ålesund. Det er her jeg bor i Sula da, på Sula, når jeg kjører fra Vigra. Da satt jeg egentlig alene, men altså, det var ikke så, jeg bare kjeder meg. Altså, ok, et tips til dem som tar fly alene. Wow, nå har ikke jeg peiling på noen tips da, men ja, det er litt lol. At ikke jeg husker det tipset. Men bare en ting, du kommer til å kjede deg. Ta-da! Du kommer til å kjede deg veldig. Hold på, ikke ta noe opp fra sekken. Eller, hvis du sitter alene, kan du ta for noe fra sekken. Det er ikke lurt når du sitter med andre folk. Det tar så lang tid å få den opp igjen. Ikke bare om du har stor sekk eller liten. Jeg må med stor sekk siden jeg har med data. Altså data, sånn vanlig data, og så tar jeg med en sånn tastatur som man kan koble inn i. Og, men det er ikke sånn stasjonær da, der jeg gjør det på den litt sånn. Svarter. Oi, så. Wow, here I am. Ok, Steam, skriv. Ok, jeg tenker snart skal ha en sånn Q&A-video. Så skriv gjerne spørsmål til meg. På YouTube, ikke noen andre plasser. Skriv spørsmål.
Litt sånn Watch Your Radder og sånn, hvis dere vet det. Og vanlige spørsmål. Og Watch Your Radder-spørsmål. Gjerne gjør det. Skulle ha en slikkepinne i sted. Shoutout. Så her litt av godteri mitt da. Jeg har spist litt mye. Kan jeg sette opp lys? Lyskraften. Men jeg har gått. Shit, jeg skulle egentlig drakke opp dina først. Jeg gjør bare det da. Det er veldig gøy å være hjemme alene. Skulle gå veldig lenge, men nå skal jeg snart på håndballtrening da. Det er klokka 7:30 til 7:30. Og så kommer litt folk. Eller så kommer mamma og dem hjem. Og når vi får 20 abonnenter, da skal jeg gjøre en 20 spesial. 20 abonnenter spesial. Jeg har ikke tenkt over så mye, men jeg mangler sånn 2, 3, 4, 1, cirka. For å få 20 abonnenter, så... Kanskje, jeg tror jeg vet om det, hvis jeg får det inn til det snø, det vil bli kaldt det da. Nei, jeg tror ikke det kommer til å bli snø. Vi får vente og se hva det blir. Hvis vi får jobben etter da. Det har gått sykt fort opp. Og nede har jeg holdt på å spille litt FIFA-ten. Og jeg har pekket Luka Modric. Og så har jeg pekket Inform. En dritt Inform. Jeg tror det var 82 rettet eller noe sånt. Men passet dritt inn i laget mitt. Men jeg har to lag. Jeg har et La Liga-lag. Jeg tror det er 1,83 eller 1,84. Og engelske laget er 1,80. Tror jeg. Men det kommer en FIFA-video fremover da. Jeg må bare skrive om det. Jeg skal så snart da. Sykle. Det er trening. Det er 35 minutter til. Det tar ikke lang tid, men se om roet. Været roer seg. Og så skal jeg prøve å lage en video. På mandag, da jeg åpner, eller på søndag, da jeg får mine... Jeg skal prøve å komme opp i gull igjen, eller elite 3 eller noe sånt, på Score Battles, ja. Så skal jeg vise, jeg skal åpne packsene. For dere, jeg lager en video om det.
gå ut av dette lyset. Sorry. Ok. Jeg har en powerbank på nå. Wow, den kan jeg egentlig bare spare, men jeg kan ikke gå rundt da. Okay, nå kommer jeg til å skru av lys litt. Ikke ha så sterkt lys. Så skal jeg lage et ut. Eller strikk i håret da. Profesjonelt sagt. Og så etterpå. Eller også skal jeg ha en sminkevideo. Snart. Nei, jeg må lage ny. Altså, synes dere, skriv ja eller nei om dere synes det er rart at jeg går med strikk. Men ja, tenker snart å egentlig avslutte videoen her og nå. Eller jeg trenger ikke å redigere så mye. Ok, så ha det bra. Husk å abonner og like. Ha det.